Nu har vi åpnet Bellona-paviljongen på COP27. Statsminister Jonas Gahr Støre har vært her og foretatt den offisielle åpningen og snakket om hva Norge ønsker å få til på COP. Det egentlig et ganske fint uttrykk for et norsk footprint på disse konferansene, at vi har en paviljong som viser fram hva man kan gjøre. Jeg vil anerkjenne det dere gjør. Jeg synes det flott å være innom her. Lykke til med alle de møtene dere skal ha, som jo gjør det mulighet til å vise fram det dere gjør, men også da på den måten vise fram Norge. Så det synes jeg spennende. Gratulerer og lykke til. Vi i Bellona, som har Forest Project, har laget denne paviljongen sammen med våre partnere i norske myndigheter og Aker Horizons, og skal organisere 36 arrangementer gjennom de her to ukene.